Hjertelig velkommen til enda en ny video på min kanal. Hvor er meg lenger her? Og mamma? Åh, det ser jo ikke noen av de lysene bak deg drittig ut enn jeg har punktet her og holdt på, så bare... Nei. I hvert fall, i dagens video så tenkte jeg sånn... Hva skal jeg gjøre egentlig? Jeg har ikke en dritt. Jeg hadde liksom ikke en dritt å gjøre, og jeg tenkte sånn... Ha en idé å gjøre, og så var det sånn, skal jeg bare slutte med YouTube egentlig? Jeg tullet, jeg skal ikke gjøre det, at det opphører jeg skjønner. Så kom jeg opp med ideen at vi har jo veldig mange rare steder i Norge, altså navnsmessig. Og når jeg kjører forbi ting som har veldig rart navn, så blir jeg sånn, kunne du lage en video på det her, ja? Kunne det? Så da tenker jeg at jeg prøver å lage en video på det her. Hvis ikke det blir morsomt, så får det bare ikke bli morsomt. Nå blir det kaldt her. Jeg tenker at vi bare begynner. Så det første stedet er noe som jeg tror de fleste vet at heter. Det er Helvete. Og det ligger i Gaustad i Oppland. Og der har jeg vært. Jeg har vært i Helvete. Fordi når jeg skulle til Galdhøpiggen i første klasse på videregående, tok vi oss en tur innom Helvete. Helvete, det var kult. Og det er et navn som foregår med mange steder i landet. Tydeligvis mørke, dype elveløp og underjordiske grotter og gjerne jettegrøyter og vandre rundt. Og det er nok sammenlignet som mange andre setter uavhengig av andre sier gjerne. Helvete er jo sånn kult, fordi da kan du si Helvete. Eller du kan si, jeg skal til Helvete. Og da tenker du sånn, å nei, skal du dø og ende opp i Helvete? Det er bare sånn, nei, men jeg skal til Helvete, liksom. Og ja, folk er sånn flammer og alt, og nei, skal du til Helvete? Og så er det sånn, skal til Helvete? Det er et sted, liksom, og så er det sånn, ta bilder da, hvis jeg får noe til å se ut til Helvete. Neste navn er Møkkalasse, og det er i Bodø i Nordland. Møkkalasse. Det er ikke så veldig fint og hedrende navn på et sted, vil jeg si. Møkkalasse, det er litt sånn... Her var det mye møkk. Her ser det ut som et høl. Vi har ikke tenkt å kalle den byen her noe pent, fordi vi tenker at, nei, det ser så ille ut her at det er ikke noe vits. Vi bare kaller det etter hva det ser ut som. Men det er egentlig et grunne i sjøen som vi finner i Bodø. Altså, det er litt sånn fakta her, bare sånn innimellom. Tenker at det er lurt å vise til kilder, så kilden er NRK. Og det blir kommentert på hvorfor det heter Møkkahaug. Nei, Møkkalasse. Det brukes ofte som en liten mørk haug, sier hun. Jeg vet ikke om dere, men jeg sier ikke Møkkalasse hvis det er en liten mørk haug. Da har vi en ny en. Sædingsklubben. Karlsøy i Troms. Sædingsklubben. Hei, er det noe sæd her? Skal vi ut på tur? Hei, dette her er klubben hvor det er sæd. Her i denne klubben produserer menn sæd. Denne klubben er det sæd. Denne her klubben så er det så høyt trykk, og det er så overtenning at det er sæd her. Så vi bare kaller det sædingsklubben. Det høres jo heller ut som en klubb som liksom er sånn... Hei, nei, nå blir det faktisk litt mye her. Dere skjønner hva jeg mener da. Gjør det, ikke sant? Men dette egentlig her, dette er en haug. Fader, så mange hauger det er som er oppkalt etter sånn møkk og dritt. Altså, i Troms. Sæding er et uutbredt dialektord. Enten gråmåke eller fiskemåke. Ja vel, sæding, her hvor jeg kommer fra, er ikke nærheten av en måke. Det skal jeg bare si da. Det er ikke litt en måke engang. Vi møter ofte ord i ulike varianter, sier hun. Ikke kødd med ordet. Her er et nytt ord, eller et nytt stedsnavn. Dette her er skrukkefylla. Flå i Buskerud. Et vann. Skrukkefylla. Altså er det sånn at når man er på fylla, så hopper man ut i den elva. Og så blir man helt skrukkete, fordi at man er så full at man glemmer hvor lenge man har vært ute i vannet. Så man blir liksom skrukkefylla. Da tenker man sånn, ok, fylla ender i skrukke. Skrukkefylla! Spesielt på sommeren da, fordi da er du varmt der. Utifra hva skrukke betyr, og hva dette er et navn på, så vil jeg være modig å gjette på at dette navnet på et kjern som hadde såpass med fisk at man kunne regne med å få fylt neverskrukka si. Det var ikke litt morsomt engang. Det er så mye fisk der. Jeg var jo helt glad for å fylle her nå. Men det blir en gjetning fra min private side. Dette her er det min favorittittel. Jeg elsker den. Faenshøle. Kjømme i Vestfold? Nei. Er det et sted i Kjømme som heter Faenshøle? Det har ikke jeg fått på meg. Jeg har kjørt på Kjømme hvertfall. 50... Nei, i hvert fall 20 ganger i sommer da, i hvert fall. Så har jeg kjørt på Kjømme, og da har jeg kjørt fra Tønsberg til Verdens Ende. Som er stoppen av Kjømme, og jeg har aldri sett Faenshøle. Det står her, til og med værmelding fra Faenshøle. Det er en vik som ligger nær Verdens Ende. Har ikke vært der. Det var ikke så veldig mange kommentarer på det, fordi Kjømme og Vestfold, generelt Vestfold og Tønsberg er tydeligvis ikke så populært. Men jeg skal ta meg en tur til Faenshøle neste sommer. Her er en skikkelig bra en. Ræva. Og den ligger i Glideskål i Nordland. Jeg likte bedre... Nei, Gildeskål? Ja, i hvert fall. Jeg likte bedre Gildeskål enn Ræva, i hvert fall. Det er en rift eller revne. Nei, navnet kan komme av sammenligning eller eventuelt lokalt uttal fra rift eller revne. Jeg sammenligner ikke Ræva.
med rift eller revne. Ravva og revne, det er to ord som ikke passer sammen, som jeg faktisk blir redd for å legge sammen. Revne, ravva, liksom. Det, disse her, de navnforskerne her, har jo ikke peiling på hva de driver med, i hvert fall. Og de mener at navnene har noe å si på lokal naturforhold. Men det må hun undersøke nærmere. Neste, jeg blir litt flau. Tiss, vass, klump, tjønn din. Hæ? Tiss, vass, klump, klump, tjønn din. Tiss, vant, klump, tjønn din. Vet du hva, jeg greier ikke å forklare. Jeg tror ikke jeg greier å uttale det her engang. Tissevassklumpen. Lierne i Nord-Trøndelag. Det er en gruppe små kjern rett vest på haugene. Han får slutte å legge navn på hauger. Hvorfor er haugene bare sånn rare navn? Det er sånn, fordi de tenker meg når de oppkaller en haug. Vi hadde kalt den haug 1, haug 2 og haug 3. Og kanskje bjørn. Ja, det ligger i hvert fall vest for haugene søre tissevassklumpen. Navnet Tissevassklumpkjønnin ble i NRK-programmet Typisk Norsk i 2004 kåret til det mest uheldige stedsnavnet i Norge. Altså, det finnes ting som er verre enn tissevassklumpkjønnin. Videre, kukeluren. Kukeluren. Hva er det som kaller det sted kukkeluren? Din kukkelure. Nå lurer jeg på kukken din. Den ligger i Sogn og Fjordane. Det er en sjø. Det er et nes i sjøen. Kukkeluren. Kukkeluren. Neste. Drittsekkjønn. Hva greier jeg med? Kjønn. Jeg skjønner ikke en dritt av kjønn. Drittsekkjønn. Jeg bare leser opp de siste, fordi de her er ikke morsomme engang. Spermbanken. Ok, den der var dritbra. Ok, hvor ligger den? Akershus. Spermbanken. Hei, har du lyst på sperm? Kom innom banken. Her har vi massevis av sperm, og du kan få akkurat hva du vil. Har du lyst på barn, men du har ingen du kan få barn med? Kom innom spermbanken. Vi gir deg livsgaranti. Det der er det beste jeg har hørt, faktisk. Spermbanken. Liker jeg. Lotegrauten. Nei, lortegrauten. Lortegrauten. Det er en graut jeg ikke ville hatt. Hvis jeg finner råder lort oppi grauten min, da runken. Runken. Runken er et veldig populært sted der jeg drar for å se nye ting. Opplev noe nytt og litt nye innsikter på Norge. Svenskehølet. Der er det mye svensker der. Sinnssykt mange svensker. Det er liksom hølet med svensker. Så hvis du er... Ja, hvis ikke du liker svensker, ikke gå til svenskehølet. Fordi det er liksom en helt eget samfunn med svensker. Jeg tuller, jeg vet ikke hva jeg prater om. Fredagshølet. Og dette er bildet som kommer opp. Det jeg tenker sånn direkte når jeg ser dette bildet er få foreldrene unna Instagram. Dette er ikke greit. Og jeg ville ikke sammenligne fredagshålet med det bildet der. Å, fysj av meg. Fisebukta i Larvik. Veldig populær sted. Drar dit ofte for å fise litt. Rumpeporten i Gran Oppland. Det er en port du må prompe for å komme inn på, rett og slett. Svinlik nubben. Det er et svin. Et lik av en svin som er lubben. Nei, den er nubben. Det var egentlig det jeg hadde for denne videoen. Og disse, hva jeg hadde for disse navnene. Det er jo som regel masse, eller det er jo masse fine navn her rundt omkring i verden. Men nå har jeg nesten ikke strøm på kamera. Men hvis du har noen navn, eller steder, navn på steder i Norge som jeg ikke har lest opp i dag, som du synes er utrolig morsom, legg det der nede, så kanskje jeg lager en del 2. Med det sagt, tusen takk for at du var her på min kanal og så denne videoen. Tommel opp hvis du likte den. Abonner på kanalen, trykk på bjella, alt det der. Bare gjør alt, så blir jeg kjempeglad. Ha det!